Det er blitt morgen, og vi er klar for frokost. I dag skal vi videre med tog til Ajmer, som ligger i nærheten av Balpakaj. Smaker maten! Før togreisen så har vi noen timer i New Delhi, og vi bestemmer oss for å se oss rundt med sykkel, auto og rikshaw. Vi har hørt mye om trafikken i India før vi reiste, men vi ble likevel overrasket over løsningen som folk anvendte på de tett trafikerte veiene. For oss virket det så det regnet kaoset. Bilene tuta, og det var mye bråk og spektakkel. En noe aggressiv kjørestil og et utall hellige skyer i veien gjør at India topper ulykkesstatistikken i verden. Både biler og veier er generelt dårlige. Ingen bruker sikkerhetsbelte, og dyr og mennesker roter seg stadig ut på veiene. Syklister og mopedister bruker ikke hjelm. Førerkort kan du få kjøpt uten å ta en eneste kjøretime. Det er tid for en pust i bakken og en matbit før vi skal videre med tog til Ajmer.